Hallo folkens, det er Trønderen her, og Simen. Vi skal da renne på rakkjelke i dag også. Akebrettkjøring, brettkjøring, eller hva faen skal vi kalle det. Så ja, takk for at du skal se på, så skjønnes vi etterpå. Så ble det en liten sånn video som vi gjorde i går. Og så i morgen så skal jeg lage Q&A, så ja. Så ja, da snakkes vi etterpå. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And I.